Den første plattformen som skal vinne ut olje nord for Stad er under bygging. Den skal operere på Draugen-feltet på Haltenbanken. Draugen blir verdens nordligste oljefelt når det kommer i drift. Feltet ligger 150 kilometer nord for Kristiansund. Med Draugen-utbyggingen er en grense flyttet. Byggingen av plattformen med en høyde på 285 meter begynte sommeren 1990. Høsten 1993 er den klar for å starte oljeproduksjon på Draugen. I løpet av de neste 17 årene skal det vinnes ut 68 millioner standard kubikkmeter olje fra feltet. Det tilsvarer hele det norske oljeforbruket i 8 år. De første årene skal det daglig produseres 90 000 fat, senere noe mindre. Prøveboring på Draugen-feltet startet i 1984. 3 år senere erklærte norske Shell-feltet som drivverdig, og i slutten av 1988 vedtok Stortinget at det skulle utbygges. Prosessen var i gang. Draugen ligger i blokk 64079 i det sørøstlige hjørnet av Haltenbanken. Feltet er 20 kilometer langt og 6 kilometer bredt. Det er på størrelse med øya Stord. Havdypet er stort, mellom 240 og 270 meter. Oljen ligger 1600 meter under havbunnen, og oljelaget er opp til 40 meter tykt. Det er tøffe værforhold på verdens nordligste oljefelt. Når havdybden dessuten er stor, er det innlysende at utbyggingen av Draugen byr på helt spesielle teknologiske utfordringer. Under prosjekteringsarbeidet ble en rekke tekniske løsninger vurdert, deriblant flytende konstruksjoner. Valget falt likevel på en fast installasjon. Dette ga den beste totalløsningen ut fra tekniske, økonomiske og sikkerhetsmessige vurderinger. Bærestrukturen er i betong og har ett skaft. I bunnseksjon vil det være oljelager med en kapasitet for 11 dagers produksjon. Betongdelen har en høyde på 285 meter og er det høyeste plattformunderstellet som er bygd til nå. Plattformdekket inneholder boretårn, produksjonsenhet og boligkvarter. Hele dekket bygges som en integrert enhet. Det skal bores 6 produksjonsbrønner på Draugen-feltet. 4 fra plattformdekket og 2 som enkeltstående undervannsbrønner. Den ene skal ligge hele 9 kilometer fra plattformen. For å opprettholde trykket skal det pumpes behandlet sjøvann inn under oljekappa via 6 separate undervannsbrønner. Oljen skal føres i land med tankskip. Lastingen skjer via lastebøye 3 kilometer fra plattformen. Draugen inneholder ikke store gassmengder, og den gassen som finnes er blandet med oljen. Gassen skal blant annet brukes til å drive plattformen. Overskuddsgass kan de første årene føres tilbake til et separat reservoar. Når en eventuell rørledning for gass fra Haltenbanken måtte være tilgjengelig, kan gassen fra Draugen føres i land. Byggingen av betongunderstellet til Draugen-feltet startet i Hinnavågen i Stavanger sommeren 1990. Byggekontrakten gikk til Norwegian Contractors. På det meste vil rundt 800 arbeidere være involvert i byggingen av Draugen-understellet. Fundamentet til betongdelen med 7 større oljetanker bygges i Gansfjorden i Stavanger. I begynnelsen av 1992 skal bunnseksjonen transporteres til Vats i Nord-Rogaland, der glidestøpning av skaft skal foregå. Deretter vil sammenkobling med dekket finne sted. Dekket, 78 meter langt, 43 meter bredt og 32 meter høyt, bygges av Kværner Rosenberg Verft i Stavanger. Hele det integrerte dekket bygges under ett. Opp til 1100 ansatte vil arbeide på samme tid med byggingen av dekket. Undervannssystemene utgjør den tredje hoveddelen i Draugen-prosjektet. Kongsberg Offshore har fått kontrakten. Den omfatter blant annet utstyr til undervannsbrønnene og 2 rammer for boring av vanninjiseringsbrønner. Hightech Dreco i Stavanger står for bygging og utrustning av boretårn. Boredekket er konstruert slik at det krever mindre bemanning enn det som er vanlig. Dette medfører økt sikkerhet og reduserte kostnader.
Draugen representerer store utfordringer. For å møte disse har norske Shell det siste tiåret satset betydelige ressurser på forskning og utvikling av ny teknologi. Undervannspumpestasjon som gjør det mulig å operere satellittbrønner flere kilometer borte fra plattformen, er produkt av et samarbeidsprosjekt mellom norske Shell og Framo Engineering på Fusa utenfor Bergen. En annen teknologisk nyvinning i samband med Draugen-utbyggingen er en spesialventil som kan installeres og vedlikeholdes uten bruk av dykkere. Utviklingen er gjort av Yoen Engineering i Ålesund i samarbeid med norske Shell. På Shell har det vært et overordnet mål å satse på næringslivet i Norge. Norsk industri står så langt bak 95% av Draugen-utbyggingen. Til nå er mer enn 40 kontrakter gått til industri og næringsliv i Midt-Norge. Lysarmaturbedriften Glamox er en av de bedriftene som leverer utstyr til plattformen. Blant annet spesiallys til helikopterdekket. Kranprodusenten Stålprodukter er en annen av de mange lokale underleverandørene. Bak tildelingen av kontraktene ligger en rekke hensyn, såsom sikkerhet, kvalitet, arbeidsplaner, pris, leveringstid og vedlikehold. Kvalitetssikring vil bli brukt i alle faser av utbyggingen. Overalt søker selskapet å finne fram til effektive rutiner og systemer. I konstruksjonsarbeidet benyttes avansert EDB-teknikk med tredimensionale datakonstruksjoner. Tegningene overføres via data fra konstruksjonskontor til byggekontor, og når en korrigering foretas, registreres den automatisk over hele datalinjen. Blant gevinstene er tidsbesparelse i byggeprosessen. Hele utbyggingen av Draugen er kostnadsregnet til 12,4 milliarder løpende kroner, og den vil kreve mellom 6000 og 7000 årsverk. Mest arbeidskrevende blir byggearbeidene i 1991 og 1992. Hvert av disse årene vil det være behov for ca. 2000 årsverk. Kristiansund blir landets neste oljeby. Rett nok skal plattformen ikke ligge inne på byhavna, men Kristiansund får både driftsorganisasjon, forsyningsbase og helikopterbase. Driftsorganisasjon, som er under oppbygging, kommer til å gi ca. 90 arbeidsplasser ved kontoret i Kristiansund. Forsyningsbasen skal sørge for all varetransport til Draugen med forsyningsskip eller helikopter. Helikopterbasen blir avgangs- og ankomststed for all persontransport til og fra Draugen. I tillegg er det ventet at virksomheten på Draugen kommer til å sysselsette ca. 350 personer innen ulike næringer i landsdelen. Ute på plattformen vil ca. 130 personer fordelt på tre skift være i arbeid. Den lave bemanningen er mulig på grunn av automatisert utstyr og fordi flere arbeidsoppgaver er overført til land. Hver operatør skal også kunne utføre flere arbeidsoppgaver enn det som tidligere har vært vanlig. Fram til produksjonsstart i 1993 vil en drive intensiv opplæring av personalet, blant annet ved hjelp av plattformsimulator. Rasjonell drift oppnås videre ved å redusere behovet for vedlikeholdsarbeid. Produksjonsutstyr er forenklet og er laget av materialer som er så bestandig som mulig. Kysten og havområdene utenfor Midt-Norge har en ren og frodig natur, lite utsatt for menneskelige miljøpåvirkninger. Ved boring av brønnene kan oljeholdig borekaks påføre fisk og dyrelivet på havbunnen skade. For å unngå dette vil norske Shell bore alle brønnene på Draugen med vannbasert boreslam. Ved oljeproduksjon vil en god del vann blandes med oljen. Dette vannet må føres tilbake til sjøen. Men før det skjer, blir det sendt gjennom et separatorsystem, hvor oljen skilles fra vannet og settes inn i prosessen igjen. Vannet blir dernest renset, sammen med annet avløpsvann, før igjen slippes ut i sjøen. Det vil foregå kontinuerlig måling av alle utslipp for å sikre at renhetsgraden er som den skal være. Kontrollprogrammet er laget i henhold til krav fra Statens forurensningstilsyn. Haltenbanken er et betydelig fiskefelt. Draugen berører likevel ikke viktige trålfangstområder. Derimot blir en del middels viktige områder for line- og garnfiske berørt av utbyggingen.
Rundt plattformen, lastebøyen og de større brønnrammene på havbunnen ble det derfor opprettet en zone hvor fiske kan foregå i bare begrenset omfang. Det vil under hele driftsperioden foregå kontinuerlig overvåking av havmiljø rundt utbyggingsområdet for å kartlegge hvordan og i hvilken grad miljøet rundt installasjonene blir påvirket. Med Draugen-utbyggingen har norsk oljeindustri ikke bare flyttet seg nordover på norsk kontinentalsokkel. Den har også tatt utfordringen med å mestre enda større havdyp, enda hardere klima. Samtidig skal sikkerheten for mannskap og utstyr økes, og miljøvennlige metoder prioriteres. Med dette som utgangspunkt har norske Shell tatt mål av seg å være et ledende selskap i den teknologiske utviklingen på norsk sokkel. Draugen representerer en milepæl i norsk oljehistorie og for utbyggerne Statoil, BP og norske Shell. En ny epoke er innledet. Draugen er i siget.